og så stikke den av. Er du klar, kompis? Er du klar? Smak på granaten! Det er kjent å gå ned, kompis! Det er kjent å gå ned! Ikke stikke av, da! Ikke stikke av, vær still! Nei! Nå, altså! Ha deg hit! Slutt å stikke av! Ja, du kan jo prøve deg, hæ? Takk for forsøk, vil jeg si. Ikke prøve deg. Treff da, blumen er så dårlig. Ok, det er faktisk helt sjukt. Jeg skal helt ærlig noe. Det er helt sjukt. Hvor ekstremt dårlig. Gjemme her, gjemme her. Hallo. Hei, det der var ikke meningen at du skulle gjøre da. Fy flate. Ja, men jeg sier det igjen. Altså, jeg gjentar meg. Jeg er seriøst den skumleste stormtrooperen som finnes i Fortnite akkurat nå. Eller kanskje ikke, men ok, la meg tro det. Oh shit, er en bot. Det kommer hit. Hvor skal du hen, kompis? Hvor skal du hen? Hæ? Hvor skal du hen nå? Det var en kombinskjøyt på. Jeg vet det, jeg hører det. Derfor står jeg bare her. Venter litt. Der andre, tar det lugnt, ja. Tar det veldig, veldig lugnt. Jeg vet ikke om han kom fra hovedet heller. Ja, skjer jo sitt hovedet, ja. Egentlig. Fredfull stormtrooper. Som vil ingen ting vondt, ok? Ingen ting vondt. Ah! Smak på krummen nå! Smak på krummen! Hvordan går det der, hæ? Ja, det er rett og rett. Nei! Det der går ikke. Ikke gå her. Skjønner du at du skal gjøre det der, hæ? Jeg tror det virkelig er sånn dør da, eller? Tror du det? Det var heldig som plasserte den der i tide. Fy flate, det var det virkelig. GG, kompis. Oh shit, jeg hører konkurranse. Jeg hører virkelig konkurranse. Men altså, det jeg ikke vet, jeg har en blå tack. Hei da. Jeg var veldig nærme du skulle komme, kompis. Det var ikke snakk om det. Og en gang du fikk deg taket nesten gang, du. Så skulle du ta meg med en gang. Hæ? Fy flate. Gi meg litt spillerom, da. Stormtrooper-politiet! Ransaking! What? Hvordan skadet du så mye? Var det med en pumpe, eller? Ok, rett av en blå pumpe. Greit, jeg forstår den. Det går helt fint. Ok, en blå pumpe. Det går fint, faktisk. Fy flate, bare med en gang som så meg. Veldig, veldig bra skudd. Det skal han virke, da. Creds to you, bro. Det var faktisk et veldig bra skudd. Det skal virke. Det er en veldig bra skudd. Der, da. Var ikke bare alle andre som fikk god skudd, der. Og så sier vi alt bra. Og sånn går det. Fy flate, Stormtrooper-politiet gjør virkelig store underverker her. Men jeg lurer på om han er egentlig noen traps og sånn her, siden han skjøytok, eller på en måte. Jeg føler ikke han prøvde å fighte meg heller. Men en ting som jeg er bombesikker på, at fire kuler på den her, det går ikke. Hva som har skjedd i ruset her da? Herregud. Nei. Ikke tvil. Stormtrooper-politiet kommer til å undersøke hver eneste hus i landsbyen her, han. Det ble egentlig av det skuddet der, egentlig. Det var rett audio! Nei, også må jeg reloade den der. Kødd. Hvorfor spiller jeg så dårlig? Kødd du!
Han er ikke noe bare som er rett døve, og da sier jeg meg døve han sånn da. Jeg treffer rett døve av, sikkert 120 og sånn, jeg husker ikke helt hva det sto. Men han er ikke noe å ta meg så lett, altså, hvis han bare hadde fram det der fantastiske blå attacken sin. Nei, men altså, hittil så har vel Stormtrooper-politiet gjort det egentlig relativt ganske greit, egentlig. Jeg trenger skyld, da. Det gjør jeg virkelig. Litt røy, Mats. Og så gjør Pugge. Men, greit. Stormtrooper-politiet. Jeg er stor for det. Dette kommer til å bli en episode, folkens, som kommer til å tilhøre historieboka. Virkelig. Dette er så fantastisk, det der. Dette er så fantastisk. Altså, jeg synes som Petter Northug. Jeg synes som Klæbo. Jeg går for gull, folkens. Nå går jeg for gull. Det er sånn at det blir en hard fight. Det er sånn at det blir en veldig, veldig hard fight. Kjemmer vi oss dit, som er cirka 300 meter. Ja, ok. Den er grei, den er grei. 90. Det skjer, da 10 sekunder. Vi starter på 30, cirka, og så har vi den egentlig gående. Så er det 1. Ja, ok. Den er fin. Veldig, veldig grei. Det er litt synd at det ikke er noe i nærheten her, og at jeg ikke har noen fiskestang eller harpun. Det går fint. Ok, så dette er sånn til å bli en veldig, veldig morsom sirkel. Altså, jeg har spilt Fortnite 2 siden helt siden kapittel kom ut. Kapittel 2 kom ut. Og jeg har allerede spilt Fortnite ganske lenge også, egentlig. Hvis jeg tar med den stedet for, tar med den der, da er vi egentlig så safe, da er vi egentlig så good. Men, sirkelen har kommet faktisk inn i Slurpee Swamp. Og for dem dere som ikke har vært på Slurpee før, så er det en plass hvor du kan få tak i shields. Og egentlig mer eller mindre ubegrenset hvis du står i vannet, eller jeg står inne i tønnen i huset. Da har du muligheten til å få ubegrenset faktisk, og det kan være veldig oppe. Det kan det. Så jeg har faktisk aldri fight her før, det kan bli veldig, veldig spennende på å se om det er noen som gjemmer seg der, prøver å bruke det til sin advantage. Gudene vet om hva folk gjør egentlig, jeg er veldig, veldig spennende på å se på hvordan dette kommer til å gå. Stormtrooper-politiet skal ta og undersøke Slurpee. Jeg er vant på å være i galaksen, ikke på en fabrikk. Det er noe så. Vi får se. Jeg er veldig, veldig spent. Den der er så skip, nei. Ja, han prøver da, sånn. Og så stikker han! Forrige marsjunge! Og så stikker han nedover! Han stikker helt ned! Han visste han så mye av denne marsjungen nå! Det er ganske lettis! Han blir chaset han ut! Ok, ta han til! Ok, den er grei. Dette var veldig innsynlig fight, faktisk. Veldig bra spilt. Det er fight på det der også. Jeg har ikke mye mats, egentlig. Bra noen ting her, eller? Nope, det var ikke jeg. Jo da. Men bygge på deg. Kom igjen. Men hvorfor går du til meg? Hvorfor går du utover meg når det er han du fighter? Hvorfor? Og det er han der fisken, den der feige fisken som har vært der fra begynnelsen av, jo! Nei, slutt å tulle her, slutt å tulle!
Ah, fy flate! Nei, virkelig! Stormtrooper-politiet! Over og ut! Okay.